Hei og velkommen til informasjonsfilm for uke 10 i IKT PedMook. Nå har de fleste av dere levert eksamen i sammensatte tekster, og nå retter sensorene på spreng for å kunne gi dere eksamensresultatet den 20. mars, 3 uker etter eksamen. Av diverse grunner så kan det hende at noen ikke rakk å levere innenfor fristen, eller at de om 3 uker får beskjed om at de ikke besto og ønsker å melde seg opp til ny utsatt eksamen. Ønsker du å melde deg opp til ny utsatt eksamen, så går du inn på Studentweb, logger deg inn, og så finner du fram til faget L102 IKT, pedagogisk bruk av IKT, eller IKT PedMook. Gå inn på det studiet, og når du trykker på eksamensmappe 2, så kan du trykke på knappen til å gå opp på eksamen på nytt igjen. Det er på den måten du melder deg opp til ny utsatt eksamen. Fristen for å melde seg opp er 16. april, og fristen for å levere eksamen er 17. april. Denne og neste uke jobber vi med modulen Digital dømmekraft, modul 4. Og her er det knyttet opp mot 2 oppgaver som er undervisningsopplegg. Den første, det er en såkalt peer review-oppgave. Aller først så skal du lage et undervisningsopplegg, eller du skal skissere et undervisningsopplegg. Du skal altså forklare rammene, hva du vil legge fokus på, og hvorfor du velger å gjøre det på den og den måten. Så du skal altså ikke lage selve undervisningsopplegget. Jeg anbefaler deg å titte godt på vurderingskriteriene, og denne oppgaven den skal leveres søndag 8. mars klokka 23.59. Så etter det så vil vi fordele 2 andre studenters oppgave til deg, og de må du gi en tilbakemelding på ifølge vurderingskriteriene som ligger i oppgaven innen 15. mars klokka 23.59. I undervisningsopplegget skal du legge fokus på enten søk- og kildekritikk, opphavsrett, nettvett og netikette, eller kommunikasjon, altså hvordan elevene kommuniserer på internett. Den andre oppgaven i modul 4 er knyttet til datasikkerhet. Også her skal du skissere et undervisningsopplegg, og det skal være basert på det pensummet som du har gått gjennom så langt. Den oppgaven skal leveres 15. mars. I uke 12 og 13 skal vi jobbe med modul 5, klasseledelse i teknologirike miljøer. Og her har vi blant annet en oppgave i OneNote klassenotatblokk. Den er delvis litt sånn teknisk, og da er det godt tips å følge med på den videoen som ligger inne i pensum. Fordi at når dere er registrert som studenter på Høgskolen i Østfold, så er dere nettopp det, studenter. Og vanligvis må du være en lærer for å kunne opprette en klassenotatblokk. Men så har vi også en pedagogisk del av oppgaven, og det er å lage et undervisningsopplegg der du skal reflektere over organisering av ressurser som støtte for klasseledelse. I denne oppgaven så er det viktig at du bruker høyskolekontoen din i forhold til Office 365, for du skal nemlig legge til både en MOOC-lærer og MOOC-student 1-2-3, og de vil du bare få tilgang til hvis du er inne på Høgskolen i Østfold sine Office 365-servere. Med det så ønsker jeg deg lykke til videre i studiet.